I Bjørnson-foredraget fortalte Maja Lunde om hvordan klimaredselen hun har kjent på de siste årene brått ble erstattet av en ny og annerledes redsel de dramatiske dagene midt i mars, da Norge stengte ned. Selv for en forfatter som har levd med dystopiene de siste årene, og som attpåtil midt inne i en roman om en verdensomspennende pandemi, har denne våren vært sterk kost. Det er journalist og forfatter Kari Slottsveen som møter Maja Lunde til dagens første samtale. Maja Lunde, forfatter av 15 bøker siden 2012. Bøken er oversatt og selges til over 50 land, vel? Bienes historie fikk Fabelprisen, Bokhandlerprisen, og nå får altså forfatterskapet Bjørnsonprisen, har fått 2020. Gratulerer så veldig. Takk. Og her sitter vi med de foreskrevne 10 meterne mellom oss. Jeg tror NRK har misforstått de nye smittevernreglene. Kan du høre hva jeg sier? Ja, så vidt. Ja, det er fint. Å forsøke å finne en logisk retning i en samtale på 20 minutter er nesten umulig, for forfatterskapet ditt omfatter litteratur for barn og voksne. Vi er innom veldig mange forskjellige temaer, men hovedbolken på en måte er jo klimakvartetten. Bienes historie, Blå, Persevalskis hest, ikke sant? Og så denne fjerde boka som alle er veldig spent på. Den kommer vi tilbake til. Åpningen i Bienes historie setter jo på en måte hele temaet. Som forvokste fugler balanserte vi på hver vår gren med en plastbeholder i den ene hånden og en fjærbørste i den andre. For meg er dette tilsynelatende, i hvert fall ved det første møtet, et forfatterskap med et mål, en vilje, et formål, en stemme. Hvordan tenker du på det selv? Jeg starter ikke med noe budskap. Det starter med historiene, og det starter med det emosjonelle. Da. Det starter med fascinasjon, og det starter med redsel. Og det er jo sånn, når man er forfatter, så er det i det man er opptatt av at historiene springer frem. Og jeg har brukt mye krefter og tankevirksomhet på klima- og naturkrisen i mange år. Og da er det også i det da, som er så emosjonelt viktig for meg, at historiene kommer. Og så har jeg skjønner jo godt andres lesning, ikke sant? At man bruker begreper som prosjekt og stemme og budskap og mål, men det er aldri den typen definisjoner som driver meg når jeg skriver. Da er det karakterene jeg skriver om, menneskene jeg skriver om, og fortellingene. Og forsøke å være på innsiden av dem, og være sanne mot dem. Og så klarer jeg ikke engang å si helt hva, altså hvis jeg selv skal peke på noe budskap i disse tre bøkene som har kommet ut så langt, så klarer jeg ikke det selv. Så det får bli opp til andre eventuelt. Men siden den strenge Bjørnson-foredraget ditt var det du omtaler som klimaredsel og ikke angst, så vil man kunne si at klimakvartetten har en redsel i bånd, at den ligger der hele tiden. Og den er jo nettopp den store følelsen som har drevet fram en del av disse historiene, som har gjort at jeg har følt at det er disse historiene jeg trenger å skrive. Mer enn noen andre, fordi at jeg er en sånn forfatter som har utrolig mange ideer. Jeg har en PC full, eller en skuff full, da, for å bruke et bilde. Og det kommer nye ideer stadig vekk. Jeg har ideer til kriminalromaner, jeg har ideer til samlivsfortellinger, og veldig mye forskjellig, men det er jo, når man skriver en roman, da, og særlig også disse som er ekstremt lange, noen av dem, og Persevalskis hest er jo på mange hundre sider, for eksempel, så gifter du deg jo med det prosjektet, og du er virkelig nødt til å elske det, for å klare å ha den driven, da, som kreves for å komme i mål. Og da er det, må den der emosjonelle viktigheten være på plass.
Og så er det jo sånn at, og det snakker jeg jo om i Bjørnson-foredraget også, hvordan jeg mener at vi må ta vare på følelsene da. At vi ikke må vegre oss så mye for redselen. Og der er jo, det er jo det litteraturen kan mer enn noe annet. Og det at min følelse av noe kan gjennom lesningen også bli en del av leseren, det er jo utrolig vakkert da. Når du sier at vi må ta vare på redselen, og vi lever jo i et svært veltilpasset samfunn med lite redsel, lite systematisk redsel. Vi er ikke så redde for systematiske overgrep, for å bli forfulgt. Vi er ikke på flukt i vårt eget land. Er vi dermed redde for å snakke om redsel? Altså, er det noe vi ikke snakker om? Jeg har tenkt en del på det i det siste, hvordan de store følelsene kan diskvalifisere en. Og hvordan vi vegrer oss for å snakke om det, og hvordan man, hvis man ser en forsker eller politiker som går inn i de følelsene, så har vi lett for å sette opp veggen da, og begynne å tenke at ja, men det må jo være mulig å moderere seg litt, eller det var da fælt å slappe av, ikke sant? Og det vet jeg jo også fra en del jeg kjenner som har vært inne i klimaforskning lenge da, og naturforskning, at det er, de også synes jo dette er en vanskelig balansegang, for de har jo gått veldig lenge i veldig mange år, og sett så utrolig, fått så mange signaler da fra naturen, og de vet så mye om hvor ille ut vi er, og så er de likevel redde da for å virkelig bruke de store ordene. Men jeg tenker jo at vi både trenger å bruke en del, vi trenger også å kjenne på følelsene, vi trenger å ta dem på alvor fordi det er alvorlig, og fordi at de kan ha en verdi for andre mennesker. Og det har jeg jo særlig sett når jeg har skrevet disse bøkene, at de følelsene som ligger i bøkene har betydd noe for leserne, og kanskje blitt deres også. De har gjort dem til sine, eller de har speilet seg i dem på en eller annen måte som har vært viktige. Men når fortellinger om mangelen på friskt vann, når klimaforandringene, bienes utryddelse, artsmangfoldets forsvinning, ikke sant? Den sjette utryddelsen på en måte, gjennomsyrer fortellingene, og når ut til så mange, når det er så bredtfavnende, så skulle man jo tro at klimaengasjementet var veldig stort internasjonalt blant leserne dine. Har du inntrykk av det? Har du fått tilbakemeldinger fra dine egne lesere? Jeg har jo truffet lesere og kommunisert med lesere i hele verden, og engasjementet er veldig, veldig stort. Det er det ingen tvil om. Og det er mange som opplever å kjenne på en maktesløshet over at det skjer for lite, da. Og en utålmodighet i forhold til at politikerne kanskje ikke våger å gjøre og ta større grep, eller bli møtt av praktikaliteter, da. Hver gang man skal forsøke å endre noe, så er det alltid en liten praktisk årsak som gjør at det er vanskelig. Som med røykeloven også, ikke sant? Vi har jo sett gjentatt eksempler på hvordan vi mennesker er utrolig gode til å tilpasse oss, og hvor utrolig fort det kan gå hvis noen bare våger å sette ned foten litt sånn ordentlig, og så er vi egentlig kjappe i svingene, og korona nå er jo det ultimate beviset egentlig på vår tilpasningsdyktighet. Hvor utrolig raskt vi venter oss til det, og hvor samarbeidsvillige vi er, og hvor rene hender vi er. Rene hender, og alt det holder seg hjemme. Vi kan da, når vi må. Og hvordan vi begynte å bevege oss litt som trekroner. At vi ikke var i berøring med hverandre ute på gata lenger. Det er veldig lenge siden jeg har kommet borti en skulder. Ja, det er utrolig. Det har jeg tenkt mye på når jeg har vært i det offentlige rom på en eller annen måte, på butikken eller hva det måtte være, hvordan vi går i sirkler rundt hverandre, og hvordan dette vi har
Og hva gjør det med oss? Det vet vi jo ikke ennå heller. Dette med å ikke være i berøring, som jo er så viktig for oss egentlig som sosiale dyr. Vi har jo alltid gjort, vi har alltid tatt på hverandre. Det har alltid vært en viktig del av det menneskelige fellesskap. Da. Berøringen er jo også en forsikring om at jeg ikke er farlig. Mm. Gjør det noe med hvordan vi er mot hverandre, tror du, at vi ikke lenger rører hverandre? Blir vi mer fiendtlige, eller blir vi mer imøtekommende? Ja, nei, det et godt spørsmål. Det gleder jeg meg til å se psykologene forske på lengre sikt. Men blikk har jo blitt enda viktigere enn før, da. Og disse symbolske gestene vi gjør, med enten vi gjør sånn eller sånn. Ja, sånn og sånn. Ja. Nei, så det jeg kjenner at jeg har mindre behov for den spisse albuen, faktisk, enn jeg har for at noen, når noen gjør sånn, så synes jeg egentlig det hyggeligere. Ja, jeg enig i det. Ja. Mm. Og at blikk betyr mye. Ja, enda viktigere med blikk og smil, og jeg ser deg. Ja. Ja, vi er venner. Så kan man jo tenke at Klimakvartetten, som foreløpig er tre bøker, fjerde i farta, at det er ved første øyekast et skritt inn i dystopien, fordi vi går, altså bøkene beveger seg tilbake i tid og i samtid noenlunde, og så langt inn i framtiden. Men det er jo et håp, det er også en fortelling om håp. Alle fortellingene dine har, det finnes en mulighet for løsning der. Er det, hva tenker du selv om det? Da jeg skrev Bienes historie, så hadde jeg mye håp i meg, og det bærer også den boken preg av, og den slutter på en lys tone. Ja, den gjør det. Ja. Jeg vet ikke hvor mye vi skal spoile slutten, men det, den slutter med håp. Det er det vel i hvert fall ingen. Ja, det er det siste ordet. Ja. men så, det skjedde jo veldig mye fra 2013, hvor jeg begynte å skrive Bienes historie, og frem til at Blå kom ut i 2017. Og jeg tror mange som meg kjente på at det ble vanskeligere og vanskeligere å opprettholde dette håpet, da. Mm. Og redselen steg. Mm. Og så, jeg opplever nok også at Blå og enda mer Przewalski er mer, ja, de er mindre håpefulle på sett og vis. Mm. Fordi jeg var i hvert fall mørkere da jeg skrev dem. Men de er jo åpne. De kan leses begge veier. Og Przewalski, som jo er kanskje den mørkeste boka, den har en fortelling som bærer mye lys i seg, fordi den handler om hvordan vi mennesker helt på ordentlig reddet denne utrydningstruede dyrearten. På spektakulært vis. En utrolig fascinerende historie som jeg visste at jeg ville skrive fra det øyeblikket jeg fikk den fortalt i 2015, faktisk, før Bienes historie kom ut. Og gjennom den fortellingen, det var vel også derfor jeg ble så trukket mot den, tror jeg, fordi at jeg synes det var ganske mørkt. Men det var godt å skrive om noe som er et så tydelig eksempel på hva vi kan klare, da. Mørkere enn før? Ja, jeg tror meg som mange andre har kjent ganske en økende frustrasjon, da, og det ser vi jo, ikke sant, når ungdommene våre begynner å protestere i gatene og skulke skolen og droppe utdanning fordi de er frustrerte, så er jo det, da har det gått for langt, da. Mm. Da har vi ikke gjort det vi har skullet, når vi har kommet dit at de føler behov for det. Mm. Og den følelsen er også, den har vokst hos meg, da. Du har også sagt at du er lei av håpet. Ja, og det er vel også noe Greta Thunberg har sagt, blant annet. Eller jeg er ikke så interessert. Jeg har i periode kjent at jeg har ikke egentlig vært så interessert i håp, fordi det er for passivt. Man trenger noe mer enn det. Vi trenger handling. Mm. Og det har ikke hjulpet meg så mye å kjenne på den følelsen. Det er ikke der jeg er. Det har hjulpet meg mer å faktisk gjøre noe. Og de gangene man ser at det tas grep, da, så er det mer interessant enn å snakke masse om håp. Ja, ikke sant? At det kan bli tomme ord. Ja, det er nettopp
Du snakket jo litt om det i Bjørnson-foredraget ditt også, fight or flight, som ligger så dypt som en genetisk beskjed i oss mennesker, at hvis det blir farlig nok, så stikker vi gjerne av. Mm. Forsøker i hvert fall å finne en utvei. Ja. Men den følelsen da du skrev, kanskje Przewalskis hest, eller blå, jeg ikke sikker på om, kanskje blå, som jeg opplever som mørkere, at man kan stikke av, men hvis det ikke noen steder å stikke av, da får vi bare, vi har jo bare denne kloden. Mm. Hva gjør vi da? Hva tror du vi gjør? Altså nå, under pandemien, jeg prøver å være klar her, så himmelen blå over Beijing. Og i India ser folk konturene av Himalaya. Det altså helt konkrete bevis på at the proof is in the pudding. Mm. Og dermed så sier jo også folk over hele kloden at dette et bevis på at det må skje en endring. Men vil det skje en endring, eller vil vi gå tilbake til status quo? Altså, til slik det var? Nei, det jo det som har endret seg for meg også, jo at over natt, helt bokstavlig talt, så var den klimaretselen, eller verdensretselen, borte. Eller ikke borte, men den var erstattet av en annen retsel, fordi jeg var jo i disse dagene i mars, som de fleste andre, veldig bekymret for alt, egentlig. Fordi verden ble stilt på hodet. Mm. Eller satt på hodet. Og så vi jo nå, vi så jo da at vi klarte dette så fort. Mm. Og vi har ikke gjort alt som trengs, men vi har gjort noe av det som trengs, og det ser vi umiddelbare resultater av, ikke sant? Naturen svarer umiddelbart. Og da har jeg vel også tillatt meg å være litt mer undrende da, og faktisk kanskje også håpe litt. Nå må vi, hva skjer nå? Det jeg utrolig spent på. Hva har dette, hva vil det bety for oss? Vi ser at kloden svarer med en gang. Når vi gjør noen endringer, når vi setter ned tempoet, så svarer den med blå himmel. Og det er jo noe lys i det. Men spørsmålet jo om vi nå faktisk klarer å gå inn i dette og tenke grønn omstilling, eller om vi bare tenker at vi skal få opp mest mulig billig energi fra havbunnen for å få alle hjulene i gang igjen, der vi får de like fort i gang igjen. Da. Ja, det var du som lanserte den grønne ledertrøya som begrep i 2018. Ja. Jeg hadde jo egentlig tenkt jeg skulle pumpe deg for systemer, fordi det slår meg at en som har bruker så mye tid på research om birøkting, snakker med zoologer, biologer, gårdbrukere, lærer seg å melke, historikere, reiser dit, aner ikke hvor mange reisedøgn du har i året, i tillegg til ditt eget, altså være ute som forfatter og snakke med folk. Men det må være enormt mange før koronaen satte inn. Det jeg ønsker å vite før vi må gi oss, hvordan balanserer du så store mengder research inn i det som fiksjon? For det gjør du jo. Det dukker ikke opp 100 sider fakta om bier. Nei. Alt en del av den store fortellingen. Det ikke alle forfattere som klarer det. Det hender jeg leser en bok hvor jeg tenker at den 100 sider research for lang. Mm. Jeg prøver hele veien å la historien styre. Hva det jeg gjør research i forhold til hvor mye jeg trenger for å få historien min på plass. Og det den indre reisen til menneskene jeg skriver om, som hele tiden skal stå sentralt. Hva det de opplever? Og den researchen jeg gjør må være sann mot fortellingen. Eller så har den ingenting i boken å gjøre. Mm. Men dermed blir jo dette også et sånt selvstyrt livsutdanningsprosjekt. Ja, noen ganger så hater jeg meg selv litt fordi at jeg skriver bøker som krever at jeg må gjøre så vanvittig mye research. Men samtidig, jeg ekstremt nysgjerrig.
Og jeg har en ganske stor indre nørd, sånn at det å gå inn i... Jeg en sånn person som synes at det aller meste er interessant når jeg bare begynner å grave i det. Ja. Og derfor så, jeg får jo masse energi av denne researchen også, og skrivelyst. Du kunne vært en forbannet god journalist. Du er jo medieviter. Ja, jeg hadde nok også trivdes veldig godt som journalist, det tror jeg. Men ja. Men hvordan systematiserer du alt det du samler inn? Ja, det et veldig godt spørsmål. Jeg litt usikker. Det aller meste skjer oppe i hodet. Og jeg har også i forhold til alle disse fortellernivåene, alle de ulike stedene jeg er, og det henger jo sammen. Alle disse fire romanene skal henge sammen i et stort puslespill da, med mange biter. Ja. Men det er inne i hodet mitt. Og jeg klarer å se det store puslespillet ferdig. Og jeg ser hvordan alt henger sammen. Og jeg vet ikke helt hvordan, men det fungerer i hvert fall. Og så får vi håpe at det kommer til å ende opp med å fungere for leserne også når den fjerde boken er ferdig. Men PC-en din må være ryddig. Nei, den er egentlig ikke så veldig ryddig heller. Jeg nesten sjokkert. Men jeg tror det ganske ryddig inn i hodet. Når jeg i det nivået av skrivingen. Må du elske dine hovedpersoner? Nei, hva skal jeg svare på det? Jeg er stort sett veldig ambivalent til dem, men jeg alltid veldig glad i dem. Mm. Men jeg kan også bli kjempeirritert på dem. De jo dødsirriterende. Ganske mange av de jeg skriver om har jo store svakheter. Men det jo også, hvis man skal forsøke å skrive om ekte mennesker, så må man jo inn i de svake sidene også. Jeg vil jo anbefale Signe med den nuppete lua og den jernharde viljen. Ja, jeg så veldig glad i Signe, faktisk. Ja, du det, ja. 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 Jeg ble også det. Ja. Vi nærmer oss slutten. Jeg har fortsatt 1000 spørsmål. Det må vi ta igjen. Har dette globale villviruset gitt deg noen nye ideer? Du har 30 sekunder, tenker jeg. Jeg har hatt problemer med å skrive fiksjon, men jeg har skrevet mye annet. Og så får vi se hva det blir av det. Ja, ikke sant? Mm. Maja Lunde, tusen takk. Og igjen, gratulerer med Bjørnsonprisen. Takk. I likhet med for de fleste av oss, så har hverdagen til Maja Lunde blitt helt annerledes enn hun hadde planlagt denne våren. I stedet for å reise verden rundt og snakke om bøkene sine, så har hun sittet hjemme. Hun har skrevet dagbok, og hun har tenkt mye på hvordan verden kommer til å se ut etter denne pandemien.